Hva Norges nasjonale mindretallsspråk? Samisk. Samisk. Og du? Samisk. Bare samisk? Samisk og kvensk. Ja, samisk og kvensk. French, French, samisk. Ja. Og to? Ja. Det er frie. Har dere lært om romani på skolen? Ikke det. Nei, ok. Romfolket? Roma og engelsk. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? 200 000? 200 000. Ikke Google. 200 000? Ja, hva tror du? Ok, og du? Jeg tror egentlig at det er mer enn det. Ja, ok, ta litt mer da. 500 000 kanskje. 500 000? Ok, og du? 100 000. 100 000. Mye lavere. Mye lavere. Ja. Det finnes ingen offisiell statistikk, Nei. men ifølge våre norske leksikon er det mellom 16 000, bare 16 000 og 24 000 samtalende i Norge. Snakker alle sammen i Norge samme språk? Altså, basert på hvor de samene bor, for at det er jo mange forskjellige steder, så snakker de på ulike metoder. Hvis en same oppe i Finnmark snakker kanskje litt annerledes enn en same i Oslo. Kjenner du noen som snakker samisk? Og du? Ja, jeg kjenner noen som snakker samisk. Du tenker alle sammen snakker samisk språk? Jeg tror ikke det. Det er kanskje noen som ikke kan, det er noen som ikke kan samisk. Det er mange som har det via familien i slekta at de er samisk, men så slutter de å lære samisk eller har ikke lyst til å være same, så de kan ikke språket. Så ikke alle? Ikke alle. Ikke alle sammen Nei. snakker samisk. Hvor mange prosent av samer i Norge snakker samisk? 70% kanskje? Mindre. Ja, mindre. 50 kanskje. 50. Halvparten. Halvparten. 20% kanskje. 20%? Det er riktig. Er det riktig? Ja, det er riktig. Lemmer. Det er ingen offisiell statistikk, Nei. men det er omkring mellom 30 000 og 60 000 samer bor i Norge. Med mellom 16 000 og 24 000, så det er 30%, omkring 25% samer snakker samisk. Hvor mange ulike samespråk finnes det i Norge, i Finland, i Sverige, i Russland? Altså samiske språk. Ja. Ja. Som du sa, det er forskjellige dialekter. Men spør du om hvor mange forskjellige dialekter det er, eller hvor mange forskjellige språk? Forskjellige språk. Faktisk, det er forskjellige språk, ikke dialekter. Ja. For eksempel, nordsamisk ikke forstår sørsamisk. Jeg forstår dansk, og det er ulike språk. 10. 10, ok. 14. 14, og du? 8, ok. 14, 10 til 11. Ja. Og 14 språk, vet du? Det er vestsamisk, inkludert nordsamisk, lulesamisk, umesamisk, pitesamisk og sørsamisk. Østsamisk språk. Enara og skotte, kuden, kemi, hersamisk, akolasamisk. Også det er 11. Er alle samiske språk enten alvorlig truet eller nesten forsvunnet. Nesten forsvinner. Mye av det i hvert fall. Og du? Jeg tror også mye er på vei å forsvinne. Jeg tror ikke like mange snakker samisk som de gjorde før. Ifølge UNESCO, nordsamisk er truet, sørsamisk og lulesamisk er alvorlig truet. Umesamisk i Norge har allerede forsvunnet. Er du enig i at alle nasjonale minoritetsspråk i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja. Fordi Det må bevare mangfoldet. Passe på nasjonalitet. Det er fortsatt en del av Norges nasjonalitet, så det burde bli tatt vare på. Vi hadde mistet mye av kulturen vår hvis vi mistet det samiske. og du? Det er det samme som de. Vi kan ikke miste mer kultur. Hva er Norges nasjonale mindretallsspråk? Ja, det blir jo fort samisk da. Bra, samisk. Bare samisk? Nei, vi har jo masse språk som kommer med innvandring da. Nei. Nasjonale minoritetsspråk som er anerkjent av den norske regjeringen. Ja, det er bokmål, nynorsk, samisk.
Bokmål, skrivelig språk. Ja. Jeg snakker om munnlig språk, ikke Men skrivelig jeg tenker på dialekt da. Ikke dialekt, Ikke det? språk. Kvensk. Kvensk, ok. Kjempebra. Samisk, kvensk. Kvensk, Ja. To. Ja, det er vel Kommer ikke på så mye annet. anerkjent av Norge da, som mindretallsspråk. Det er faktisk fire. Fire? Ja. Samisk, kvensk, romanisk og romani. Er de også Romanis snakkes av romfolket. romfolk, ja? Ja. Romani snakkes av romani-folket. Hvor mange mennesker snakker samisk I Norge, eller? Norge. I Norge. Så snakker jeg til vanlig, eller bare kan da? Ja, kan. Ja, kan. Et par tusen. Et par tusen. Noen 30 000. 30 000. Jeg gjetter Et par tusen. Tipper 50. 20 000. 20 000. 20 Okay. 000. 50 000. 50 000. 100 000. 100 000. Så mange? Jeg vet ikke, men det er mange som kan samisk, for det er mange som har studert og jeg vet ikke, kanskje. 20 000. Direktiv. Var det riktig? Ja. Søren da. Det er ingen offisiell statistikk, Nei. men ifølge Store Norsk Leksikon finnes det mellom 16 000 og 24 000. Ja. Snakker alle samme språk? Nei. I samisk? Ja. Nei. Ikke alle snakker samisk. Ja. Nei. Alle samiske språk er ikke like. Ja, ulike. Ok. Ja. Og du? Det er vel veldig forskjell på de som bor langs sjøen og de som er liksom inne i landet. For Det sier nei. ja, Nei. Du? Tror det finnes flere samiske språk. Nei, ja. Ikke alle snakker ikke. samisk. Ok. Og du? Jeg aner ikke. Jeg har null poeng. Ingen idé. Ok. Omkring hvor mange prosent samer snakker samisk? Det tror jeg er få. Det er mange samer som ikke lærer samisk, som ikke kan samisk. Men de snakker jo norsk, de fleste. Og de fleste samer bor i Oslo, faktisk. Så det er jo litt kult. Men jeg vet ikke hvor mange prosent. Kanskje... 10. 10%. Ja. Du? 30. 30%. Du? Ja, kanskje 40%. 40%. Jeg tror 17. Og du? 70%. 17. 17? Ok. Det er lett. Det finnes ingen offisiell statistikk, men ifølge Wikipedia finnes det omkring 40 000 og 60 000 samer som bor i Norge, med 16 000 til 24 000. Så det er 25% av samene snakker sammen. Det er veldig få. Ja. Det er ganske få, det. Ja. Så mange ulike samespråk finnes det. Ikke bare i Norge, og over hele verden, inkludert Norge, Sverige, Finland, Russland. 18. Ja, kanskje 25. 25 ulike samespråk. 12. Og 12. Ok, 12. 15. 15. Det er 11. 11? Ja, det er nordsames, lillesames, pittesames, ummesames, sørsames. 5 som vestsames, østsames, enaresames, skottesames, kjudensames, hersames, akkordesames, hemmisames. Alle samespråk enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Nei, det tror jeg er nesten forsvunnet, eller alvorlig tror jeg i hvert fall. Men det er til sammen, hvis til sammen 20 000 snakker samisk, så er det fordelt på de 11 forskjellige språkene. Da blir det jo veldig få. Jeg tror nesten forsvunnet. Nesten forsvunnet. Ja, nesten forsvunnet. Jeg tror kanskje ikke de er nesten forsvunnet. Så jeg er litt uenig med dem. Gjetter bare. Kanskje er det i vekst. Vekst? Jeg tror det er forsvunnet. Forsvunnet, ja. Ifølge UNESCO. Nordsamisk er truet. Sørsamisk og lillesamisk er alvorlig truet. Umesamisk i Norge er forsvunnet. Er dere alle enige i at alle de nasjonale minoritetsspråkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Nei. Nei? Ok. Vi må gå videre. Det blir mye forvirring når det blir så mye språk. Det er lettere hvis alle bare har ett språk. Okay. Så alle i Norge snakker ett språk? Ja. Ok, norsk? Norsk. Ok, bare på norsk? Okay. Ja. Jeg synes det er viktig å ta vare på historie og de gamle språkene. Jeg er veldig uenig, mann. Veldig uenig. Veldig sur. Nå må vi slåss etterpå. Og du?
Syns at mangfold viktig, så bevare språk. Bevares. Ja. Okay. Ja, jeg enig med Jonas, at vi må bevare det. Så Det bør beskyttes. bør beskyttes. Ja. okay. Og du? Jeg er helt enig med de. Veldig uenig med han. Hva Norges mindretallsspråk? De nasjonale... Ja, nasjonale Ja. mindretallsspråk. Ja, det er jo samisk og kvensk og romani og romanes. Wow! Samiske kvensk. Det er jo mange samiske språk da, men... Er det nasjonalt? Ja, romani og romanes er nasjonalt. Okay. Det er riktig. 100%! Og ja, det er samisk, kvensk, romanes, Ja, romanes snakkes av romfolket. Romani snakkes av romani-folket. Hvor mange samiske talene finnes det i Norge? 50 000. Ok, 50 000. Mange? Men Men det er jo ganske mange. Kanskje 50 000 samisk, men samisk-tallene er sikkert litt mindre. Men jeg vet ikke. 50 000 høres greit ut for meg også. Ok, 50 000 og samme. Ja. Og du? Da kan jeg gjette at det er veldig mange som er samiske som ikke snakker samisk, så jeg går ned. Da går jeg ned til 30 000. 30 000! Ja, du lemmer. Ok. Ja. Det finnes innen offisiell statistikk, men ifølge Store norsk leksikon er det mellom 16 000 og 24 000 som snakker samisk. du er veldig nært det. Ja, Ikke veldig nærmt. innen 20%. Det er jo det. Snakker alle samisk? Nei. Nei. Hvor mange prosent av samer i Norge snakker samisk? Jeg har lest at det er et problem at det er veldig få barnehager og skoler som tilbyr samisk, så det er veldig mange som ikke får lært språket, og at det er et problem. Så det er jo sikkert ganske mange som ikke gjør det. Jeg tipper at siden vi gjetter 50, og det var halvparten som kunne språket, så sier vi 50%. I hvert fall jeg gjetter det. Ja, Halvparten. cirka halvparten, ja. Kjenner du noen som snakker samisk? Nei. Nei. Og du? Ikke egentlig. Halvparten Ja. av alle samer i Norge snakker samisk. Ja. Mindre. Det er ingen offisiell statistikk, men ifølge Wikipedia finnes det mellom 40 000 og 60 000 samer som bor i Norge. Så med 16 000 til 24 000, så det er omkring 25% av dem snakker samisk. Hvor mange ulike samespråk finnes det? Ikke bare i Norge, i Sverige, Finland og Russland også. For det er lulesamisk det heter, det som er det største i Norge. Største i Norge? Største er nordsamisk. Lulesamisk. Lule er nesten utrydda. Det er det jeg har hørt mest Ja. sikkert fordi at det er lite å utrydde. 9, kanskje? Sørsam. 9. Nord-sør-kola, lulesamisk, umesamisk. Og noen til som jeg ikke husker. Så du bare gjetter 9? Ja, men det er sånn, for du må jo ha da, altså det de snakker Russland og til der. Men det er mye mindre gruppe mot øst. Ja, Ikke 9. 9. Ja. Du? Jeg vil si det høres fornuftig ut. Kan gjette 8. Ok, du sa 8. 9. 9. Du? Jeg sier 10 da. Ja. 10. Så jeg tapte nesten uansett. Ja. 8, 9, 10, 11. Ja. Det er mange. Ja, det er nordsames, lulesamisk, pittesames. Hørte du om pittesames? Ja. Ja, pittesames. Umesames, i Sverige, søsames, som er kategorisert som vestsames. Så det er østsames. Skotesamisk. Ja, skotesames, enare-sames, kudensames, kemisames, persames, akole-sames. Akole-sames, kemisames har allerede utdødd. Bare kudensames snakkes lite i Russland. Og 200 personer forstår alle samisk hverandre.
Nei, det er nabospråk skjønner sikkert hverandre, men skoltesamisk og sørsamisk tror jeg sikkert ikke skjønner hverandre. For eksempel. For eksempel, nordsamisk ikke forstår sørsamisk. Forskjellen mellom nordsamisk og sørsamisk er større enn forskjellen mellom danske og norsk. Ja, det men dansk forstår vi jo. Det er større, så det blir enda verre. Ja. Alle samspråkene enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvinner. Alle er vel trua, ja. Vi har jo lært mye om at vi har gjennom mye av 1900-tallet prøvd med vilje utsettelse. Fornorsking, ja. Fornorsking, sant? Så det er jo de siste 50 årene vi har prøvd å være snille igjen. Så ja, alle språkene er litt utrydningsfrie. Minoritetsspråk i et land som der det ikke er hovedspråk, så er det nesten automatisk trua. Ja, altså, norsk er jo allerede få folk som snakker i verden. Men vi er et land, så da er det plutselig enklere. Jeg tror alle på et vis er trua. Ifølge UNESCO, nordsamisk er truet. Sørsamisk og lulesamisk er alvorlig truet. Fordi til meg så omtrent 16 000 til 24 000 mennesker snakker samisk. 90% av dem snakker nordsamisk. Bare 10% snakker sørsamisk og lulesamisk i Norge. Så 10% av omkring 20 000%. 2000. Bare 2000 mennesker i hele verden snakker sørsamisk og lulesamisk. Så alvorlig truet. Selvfølgelig. Samiske politiske sentre er jo midt i nordsamisk land i Karasjok. Ja. Umesamisk snakkes i Sverige, men i Norge er allerede forsvunnet. Er dere alle enige i at alle det nasjonale minoritetsspråket i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja, absolutt. Fordi det er viktig å ta vare på, altså det er jo viktig kunnskap. Altså i hvert fall at det finnes noen som kan det, så man kan forstå at kultur og tidligere tekster. Altså det er jo veldig mye kultur i språk. Ja, og med en gang det går tapt, så er det tapt. Det er viktig å bevare det mens det fortsatt finnes. Og det skader jo ingen å ta vare på det. Det er jo som veldig mye sånn restaurasjon og bevaringsprosjekter om alt mulig er jo viktig for det. Man vil kunne lære å forstå. hva er det nasjonale mindretallsspråket i Norge? Samisk, da. Det blir samisk, tror du ikke det? Samisk? Ja. Samisk og det? Ja. Altså sånn... Nynorsk? Ikke skriv i språk. Det er bare samisk. Ja. Bare samisk? Ja. Tror du det? Ja. Det er bare samisk. Men det er 4 samisk. Kvensk? Har du hørt om kvensk? Altså, jeg har hørt om dem, Som Det kvensk er er inne på finsk. Du har jo, altså det blir jo som alle andre land, man har jo blanding av alt mulig kulturer. Offisielt så er det jo samer da, som kommer mest her i Finnmark, noe som i Alta da. Det er hovedsak mest i Kautokeino og Karasjok, er det hovedsakelig mest. Kjenner du noen som snakker kvensk? Oi, det vet jeg ikke. Det er masse folk i Alta som er samer da, som både snakker samisk og norsk da. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? 70 til 100 000. 70 til 100. Noe sånt. De har ikke lov til å telle hvor mange samer det er, så det er et cirka-tall. Man kan ikke vite sånn eksakt, fordi man teller, det er jo regnet som en urbefolkning. Så man kan ikke ta en telling av hvor mange mennesker som snakker samisk da. Det er ikke 70 til 100 000. Det finnes ingen offisiell statistikk. Nei. Ja, men ifølge Store norsk leksikon er det mellom 16 000 og 24 000 som snakker samisk. Ja, det er mer enn det. Det er veldig mange som ikke er. Det er mange flere enn det. Fordi i Oslo også, altså største populasjonen av samer bor jo så å si i Oslo. Ja, Oslo eller Tromsø, liksom det er litt forskjellig. Sånne Det er sannsynligvis flere i Oslo. storbyer, hva heter det, migrerer jo Det er kanskje flere som er registrert. Kan alle samer snakke samisk? Nei. Nei. Veldig få av populasjonen. Nei, jeg snakker ikke samisk. Ingen av oss. Nei, men alle samer kan ikke snakke samisk. Hva sier du? Samisk, men som er samer. Nei. Mitt neste spørsmål er hvor mange prosent av samene snakker samisk? Det er vanskelig spørsmål, for det er mange som har samisk bakgrunn og ikke uttrykker seg på å være samer. Det er mange som ikke praktiserer det, men har samisk bakgrunn, men de snakker ikke samisk. Kan dere alle gjette? 70-75 er kanskje. 75? 70. Så mange? Ja, det er ren gjetting bare. Vi har ikke peiling. Tipper med alle samene i Norge. 60%. Ja. Bare ikke 60.
Det høres sannsynlig ut. De fleste samer jeg kjenner kan i hvert fall en del samisk. Ja, du kan bare vet bare samer her. Ja. Ja. Så 60, ja, 60. Ja. 70. Nei, 60. 60. Jeg kan bli med på 60, ja. 60. Rundt 60. Igjen finnes det ingen offisiell statistikk, men ifølge Wikipedia det mellom 40 000 og 60 000 samer som bor i Norge. Med 16 000 og 24 000, så det 26% til 40% av dem snakker samisk. Alle samme språk enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Om samespråket er trua. Ja. Det blir jo færre og færre, men det er jo det gjennom historien også. De har jo vært veldig undertrykt og forsøkt fornorska. Jeg vet ikke om det samiske språket er trua, men jeg tror mange, Nei, det er jo mange, men de begynner nå å ta samene det har jo nå, tilbake, de har jo vært undertrykt veldig lenge, forsvinner jo mer og mer, så vi håper jo på at de klarer å holde seg til sitt, at de fortsatt er her i hvert fall. Så Nei, jeg tror ikke det. Det er litt trua. Det er som isbjørnen, det blir større. Isbjørn. Ja, men isbjørnen, de har faen meg begynt å ha sex mer og sånn. Hva sier de? Oi, det er vanskelig å si da, men det er jo ganske moderne tid hvor samer har på en måte fått lov å praktisere eget språk uten å bli forsøkt å fornorske da. Det er jo ikke så veldig mange 10 år siden det. Så tyre det... Det er lov i... Men det er vanskelig spørsmål. Ja. Jeg vet ikke, hva synes du? Det er vanskelig spørsmål som jeg svar på. Ja. Og jeg glemmer at jeg har filmet. Nei. Ifølge UNESCO, nord-samisk tyre. Samisk og lule-samisk alvorlig tyre. Lule-samisk har allerede forsvunnet i Norge. Ja, det vil nok kanskje sånn som mange andre språk med tida, og med ting, globalisering og sånn, så vil nok mer ting bli mer likt et språk over tid, vil jeg tro da. At kanskje flere dialektene skiller litt ut, og så blir det et annet språk, og så slår det seg sammen til et annet språk, og så kommer det sikkert nye ord. Men da snakker vi ganske langt perspektiv da, tipper jeg. Men det vil nok sannsynligvis skje, hvis du, ikke at jeg kan så mye språkhistorie da, men bare det lille vil jeg tro da. Hvor mange ulike samiske språk finnes det i Norge, i Sverige, i Finland og Russland? Ja, du har nordsamisk, sørsamisk. Nei, konsekvens ikke samisk. Du har bedre peiling enn meg. Og Sverige og Finland sånn har vi ikke peiling. Det er sikkert egne språk der, altså hvis du har forskjellig bare i det området i Norge da, du har sør og nord liksom, så må det være forskjellig helt i Finland da. Jeg regner med at samer holder seg nord generelt, gjør det ikke det? Vi tror sånn cirka 4-5 i Norge, men vi vet ikke om de andre landene. Kanskje 15, jeg vet ikke, forskjellig. Jeg vet ikke. Det nord-samisk, pitte-samisk, ume-samisk, sør-samisk, lule-samisk, som klassifiserte som vest-samisk. Det øst-samisk også. Øst-samisk? Enare, skotte, kuden, kemi, ter, akkola. Hvor mange er det da? Ja. Jeg sa 11. Jeg hadde riktig da? Omkring 90% av dem snakker nord-samisk. Der, ja. The less you learn. Dere alle enige i at alle nasjonale minoritetsspråk i Norge burde beskyttes og fremmes? Ja, bevare egen kultur, og de er jo, hva skal man si, de er jo en del av vårt land, hva sier det? Selvfølgelig, ja. Ja, det er jo viktig kultur å ta med. Hvis ikke man kan ta vare egen kultur i landet, hvordan skal man på en måte klare da å ta inn nye kulturer? Ja, det Jeg tenker det er veldig viktig å ta vare på kulturer og språket vi har i Norge, for det er det som gjør Norge i dag, og vi er i stadig utvikling. For et nydelig punkt. Ja, det var veldig bra svart. Okay. Hva Norges mindretallsspråk? Nasjonale mindretallsspråk? Det er norsk? Nei, mindretall. Norsk. Flertall. Nesten alle snakker norsk i Norge. Ja. Vi snakker om mindretallsspråk, nasjonale mindretallsspråk, som anerkjent av den norske regjeringen. Ja. Vansker de? Ja. Har du lært om nasjonale mindretallsspråk på skolen? Jeg tror det var litt enklere. Nei, det tror jeg ikke vi har lært om. Nei. Har du? Nei. Samisk? Ja. Har du hørt om samisk? Ja, samisk har jeg hørt om. Har du hørt om samisk? Ja. Nasjonale mindretallsspråk samisk. Har du hørt om kvensk også? Nei. Nei, jeg tror ikke det.
Det mange samer i Tromsø. Ja, så vil jeg si at Troms og Finnmark har jo en god del samer. Ja. Det 4 nasjonale mindretallsspråk i Norge. Samisk, Kvensk. romani. Har du hørt om romani? Ja. Romani-språk? Jeg har hørt om Romania og litt sånn. Nei, ikke romani. Romfolket? Ja, romani snakkes av romfolket. Romani også. Romani snakkes av romani-folket. Ja. Hvor mange samiske talere i Norge? Det er egentlig bra mange. Jeg har ikke sånn altså jeg har ikke et tall å gi deg, liksom, men jeg vil si at det er veldig mange som kan det. Du har kanskje sett nå, det var sånn konfirmering het konfirmanter. Jeg så det samme språket også. Og så her i Norge så har vi jo samedagen også. Så det blir feiret, og det blir jo... Så hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? Kanskje sånn 40%, jeg vet ikke. 40%? 40% av befolkningen i Norge snakker samisk. Det er mange. 5 millioner befolkninger i Norge. Det er 40%. 2 millioner. Ja, men det er kanskje litt overdrivende. 40% av det i Troms og Finnmark. Ok, kanskje 20% da. Anta ikke prosent. 5000 kanskje? 5000. Er det nær da? 5000? Ja. Ok, og du? 20 000. 20 000? Ok. Ja. Det er riktig. Er det riktig? Ja, det er ingen offisiell statistikk. Ja. Men ifølge Store norske leksikon er det mellom 16 000 og 24 000. Altså, jeg kan telle til 2 på samisk. Bukta, nei, jeg kan ikke mene. Snakker alle samer i Norge samisk? Nei, det tror jeg ikke. Nei, ja. Okay. Nei, jeg tror ikke Nei, ja. Det er riktig. Ikke alle samer snakker samisk. Det er ingen offisiell statistikk, men ifølge Wikipedia finnes det mellom 40 000 og 60 000 samer som bor i Norge. Med bare mellom 16 000 og 24 000 er det bare 25% som snakker samisk. Men altså, det er jo ikke ofte man hører går ute og snakker samisk. Men jeg vil tro at de som kanskje har det som et morsmål, at de kanskje snakker mye hjemme. Men at det kanskje ikke er så mange å sosialisere seg med, på en måte, som er samisk. Hvor mange ulike samespråk finnes det? Det er mange forskjellige samespråk. Ja, vet du? Jeg vet ikke noe som heter nordsamisk, er det ikke det? Ja. Så hvor mange ulike samespråk finnes det? 4. Og du? 5. 4. Jeg vet 5? ikke. Jeg har ikke peiling. 4. Jeg aner ikke. Jeg var inne og leste på det for ikke så lenge siden. Nei, ok. Det er nordsamisk. Ja, hadde rett. Lulesamisk, umesamisk, hittesamisk, Ja. søsamisk. Ja, ok, det var 5. Ja, 5. Vestsamisk. Østesamisk. Det er Anara-samisk, Skåte-samisk, Kjuden-samisk, Kemli-samisk, Te-samisk, Akola-samisk, Ja. som øst-samisk. Ja, østsamisk. Ja, så det er 11. Ja. De tenker at mennesker som snakker nordsamisk kan forstå mennesker som snakker søsamisk. Altså, når jeg tenker, så tror jeg kanskje at vi kan ha litt like ferdigheter. Det er jo så på en måte norsk, dansk og svensk, ikke sant? Vi forstår noe, kanskje litt likheter. Nei. Nordsamisk og søsamisk ikke forstår hverandre. Forskjellen mellom nordsamisk og søsamisk er større enn forskjellen mellom dansk og norsk. Ja. Er alle samiske språk enten truet, alvorlig truet eller nesten forsvunnet? Det er 20 da. Ja. Kanskje litt? Ja. Ifølge UNESCO, nordsamisk er truet. Søsamisk og nylysamisk er alvorlig truet. Umesamisk i Norge er forsvunnet. Ja. Og er du enig i at alle nasjonale minoritetsspråk i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja, altså jeg merker jo hvor lite jeg vet som bor i Norge. Så det er helt klart at vi lærer jo litt på skolen, men kanskje vi ikke lærer nok til å kan ha den respekten og forståelsen som vi trenger for mange av nasjonalitetene. Og for det helt klart fremmes, tenker jeg da. Det er jo viktig. Ja, det er jo da. Ja, vi vet jo kanskje litt for lite. Eller vi lærer jo litt for lite. Hva er det nasjonale mindretallsspråk
samere i Norge, som anerkjent av den norske regjeringen. Ja. Jeg hadde sagt samisk. Ja, samisk. Ja. Du har jo, det er mye dialekter. Hvilke dialekter, språk? Minoritetsspråk, så kom jeg bare på samisk egentlig. For samisk? Fordi vi har jo samisk, og så har vi sånne her land ved siden av, som Finland og Sverige. Ja. Det er liksom de 3 språkene som prates norsk, samisk, svensk og finsk. Det er de 3 språkene, vil jeg ha sagt det også. Ja, som prates. Så har man jo også folk som kommer fra andre land. Ikke fremmedspråk, nei. Nei, men som minoritetsspråk, da vil jeg sagt samisk, og bare litt sånn. Kvens. Ja, kvens. Ja, kvens. Ja, det er faktisk 4 samiske, kvenske. Har du hørt om romanisk og romani? Jeg tror faktisk ikke det. Romanisk snakkes av romfolket. Ja. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? Kanskje 5000. 5000 i hele landet. Kanskje litt mer i hele landet. Der tror jeg det er sånn 25 000 stykker som prater. Ja. Ikke noe mer enn det. Kjenner dere noen som snakker samisk? Ja, absolutt. Jeg kjenner mange som snakker samisk. Her i Alta? Jeg er ikke fra Alta, men jeg kjenner folk fra min hjemby som snakker samisk, i Kirkenes. Snakker de samisk hjemme? Jeg tror nå så er det mer vanlig å snakke norsk, men jeg vet om noen som snakker samisk i hushold. Ja, jeg kjenner folk som snakker samisk hjemme. Det er deres morsmål. Så det er det de prater. Det er samisk. Så hvor mange samiske talende i Norge? Kanskje 15 000. 15 000? Ja, jeg tror også sikkert 15 000. Ja. Er det riktig? Ja. Det finnes innen offisiell statistikk, men ifølge store norske leksikon er det mellom 16 000 og 24 000 som snakker samisk. Ja, det er nok cirka noe sånt, ja. Kan alle samer snakke samisk? Absolutt ikke. Nei. Jeg har samisk blod, men jeg kan ikke samisk. Ja, jeg og han er jo, vi er familie. Han er søskenbarn mitt. Oldemor snakker samisk. Har du lært om samisk språk? Vi har lært mye om samisk kultur. Kultur, ja, det har vi hatt. Vi har ikke så mye om språk, men vi har veldig mye om kultur. Men på skolen så kan du velge å lære samisk, for eksempel, hvis man har lyst til det. Gikk du på samme skole? Nei. Nei? Du? Nei. Jeg har aldri. For ikke? Nei. Hvor mange prosent av samere snakker samisk? Det er vanskelig å si. Det er kanskje, uten at jeg kan vite hva prosentandelen er, så er den kanskje rundt alt imellom 50 til 70, 80% prater samisk. Imellom fra 50 til 70, tror jeg. 70? Ja. Jeg tror kanskje det er litt lavere, egentlig. Nå i dag, hvis man tenker sånn i 2025, da tror jeg det er veldig lite prosent av de samiske som kan samisk. Lite? Jeg tror det er lite prosent med samisk blod, liksom. Jeg tror før så var det veldig mye mer vanlig at man snakket samisk. Det finnes ingen offisiell statistikk. Nei. Men ifølge Wikipedia er det omkring mellom 40 000 og 60 000 samer som bor i Norge. Med 16 000 og 24 000. Så det er 26% til 40% som snakker samisk. Ja, det høres. Er alle samespråkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten påskutt? Jeg tror samisk, det er nok ikke så veldig, tror jeg. Jeg tror det blir å holde seg greit. Ja, nå jobber jo Norge med, fordi før, i gamle dager, ville de ikke ha samiskspråkene. Fordi det var liksom et uspråk. Det var ikke et språk vi ville ha i Norge. Det var dårlig å være samisk. De har byttet om det der til at det skulle bli at nå vil de ha samiske. Når du går skole, så får du jo stipend. Du får penger av skole, men hvis du går samisk, så får du ekstra penger for å gå samisk, for å lære samisk. Av Sametinget. Sametinget, det er de som styrer alt som har med det samiske å gjøre. Hva penger skal brukes til, og så videre. Men du er same? Ja, vi har samisk blod, men vi er ikke... Samisk blod? Regner du selv same? Hvis det er noen som spør, så bruker jeg å si at jeg er litt samisk, ja. Ja, jeg sier same. Ja. Men dere begge ikke snakker samisk, så du synes at samespråk er alvorlig truet? Det har vært før, men jeg tror nå så blir det, jeg tror det er flere og flere som burde lære samisk. Det er liksom, jeg tror ikke det er trua lenger.
Det har vært det før. Før har det vært veldig trua, og vært et språk som... Altså, Norge ville jo at det skulle dø ut, men så snudde de om på det der, fordi det var rasisme. Det er rasisme å gjøre sånne der ting. Så nå bytter vi det om, og så gjør vi det til en ting at nå vil alle, ikke sant, nå kan alle lære samisk. Dere begge betrygget på fremtiden til samme språk i Norge? Nei, jeg tror det blir å gå bra. Jeg tror vi har kontroll. Det kommer til å bare bli mer og mer folk som har samisk kultur og prater samisk. Jeg har jo til og med en kompis. Han har familie i Sri Lanka, men han går samisk. Han er jo ikke noe samisk blod, men han lærer fortsatt samisk på skolen. Jeg tror det er mange som blir å være interessert i samisk nå i fremtiden. Hva det nasjonale mindretallsspråket i Norge? Samisk. Kjempebra samisk. Kvensk? Ja. Tidligere riktig. Kvensk, samisk. Hva andre? Jeg vet ikke. Vet ikke? Nei. Det tror til romanes og romani. Som snakkes av romfolket. Romani-folket. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? 15. 15 000 dyr? 25. Det er riktig også. Det finnes ingen offisiell statistikk, men ifølge Store norske leksikon det mellom 16 000 og 24 000. Kan alle samer snakke samisk? Nei. Ok. Kjenner du noen i Finnmark som snakker samisk? Ja. Okay, kjempebra. Hvor mange prosent av samene snakker samisk? 50. Halvparten? Ja, halvparten. Kanskje litt mer, jeg vet ikke. Litt mer? 60? 60 kanskje. Igjen finnes det ingen offisiell statistikk, men det er mellom 26% og 40% av samene snakker samisk. Hvor mange ulike samiske språk i Norge, i Sverige, Finland og Russland? 7. 7? Ja. Bruker 7? Nei, jeg vet ikke. Lulesamisk. Lulesamisk, ok. Jeg vet ikke. Sørsamisk. Sørsamisk, mange. Jeg vet det finnes masse, så type 7. 7, ok. 5. Ja, jeg vet ikke. 11. Oi! Det er nå-samisk, lulesamisk, pittesamisk, umno-samisk, sørsamisk, enare-samisk, skotte-samisk, Kjoden-samisk, kemi-samisk, te-samisk, akkorde-samisk, som klassifisert som øst-samisk språk. Ja. Alle samme språk enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvinner. Om språkene er på tur å forsvinne? Ja. Jeg tror ikke det blir forsvinne, men det blir nok mindre, ja. Mindre. Jeg tenker at det blir aldri borte. Det blir ikke borte, det blir. Det tror jeg. Er du enig i at alle samiske språkene og alle nasjonale minoritetsspråkene i Norge burde beskyttes og fremmes? Ja, nasjonale, ja. Jo, ja. Mindretallsspråk, ja. Som samisk, kvensk, romani. Ja, det er jo en del av våre kulturer, så langt de kan beskyttes. Ja, hvis man ikke bruker for mye tid på det og penger, så er det greit. Ikke for mye penger. For mye tiltak på det, så er det nok greit. Så det er ikke nødvendig å bespare det nasjonale mindretallsspråket i Norge. Det spørs hva du tar å sammenligne det med. Hva er det nasjonale mindretallsspråkene i Norge? Er det norsk? Norsk. Mindretall, ikke flertall. Samisk. Ja. Så bare samisk, nasjonale mindretall, som er anerkjent av den norske regjeringen, bare samisk. Ok, det er 4. 4, ja. Samisk, selvfølgelig. Kvensk. Har du hørt om kvensk? Ja, kvensk. Ja. Romani. Romfolket. Ja, snakkes av romfolket. Hvor mange mennesker snakker samisk? Det er ikke mange. Jeg vet ikke. Jeg kjenner ikke så mange samiske. Vi heter 50 000. 50 000? Ja, 50 000. 50 000. 50 000? 50 000. 50 000? 100 000? Ja. Mye lavere. Ja. Det finnes innen offisiell statistikk, men ifølge Store norske leksikon er det mellom 16 000 og 24 000.
Kan alle sammen snakke samisk? Nei. Nei, de fleste kan ikke det. Og du? Nei? Ok. Kjenner du noen som snakker samisk? Ja. Jeg har vært kjæreste med en som er samisk. Hun var fin. Hvor mange prosent av dem snakker samisk? Hvis det er mellom 16 og 22 000 mange innbyggere i det hele Nord-Finnmark. De gjetter sånn 70 og 80 000. Sikkert 20%. 20. Ja, 20%. Og du? 20%. 18%. 18%, ok. 5%. Ja. Det er ingen offisiell statistikk, men ifølge Wikipedia, det er omkring 40 000 til 60 000 sammen som bor i Norge. Med 16 000 til 24 000, så det er 26% til 40% av dem snakker samisk. Hvor mange ulike samespråk finnes det? I hele verden eller i Norge? Hele verden. Det er mange ulike samespråk. Hvor mange typer? 12. Bare 12? Og du? 8. Og du? 103. 103? Så mange 103? Og du? 10. Ja. Lemmes. Du lemmes. Ja. 11. Ja. Hvilke 10? Vet du? Nå-samisk, nø-nø-samisk, umø-samisk, sø-samisk, pitte-samisk. Har du hørt om disse samespråk? Nei. Jeg har hørt om samisk. Det er også enare-samisk, skåte-samisk, kjuden-samisk, te-samisk, akkole-samisk. Mange ulike typer samespråk. Er alle samespråk enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet? Samisk er nesten borte. Er det truet? Hva synes du? Nei, jeg synes ingenting. Det er nesten ingen som snakker samisk lenger. Er de enige i at alle nasjonale minoritetsspråk i Norge burde beskyttes og fremmes? Enig? Ja, jeg er enig. Er de enige? Ja. Fordi? Det er en viktig del av norsk kultur. Hva er de nasjonale mindretallsspråkene i Norge? Samisk. Samisk, ok. Kvensk. Kvensk, du vet mye. Ja, jeg vet ikke om hva mener det. Ja, hva sier du? Jeg tror det bare er samisk og kvensk, ikke det? Samisk, kvensk, bare to? Det er sikkert flere. Det er 4. Samisk, kvensk, romanisk. Selvfølgelig, ja, snakkes av romfolket. Ja. Romani også. Romani og romanis er forskjellig. Ja. Hvor mange mennesker snakker samisk i Norge? Ja, det er ikke mange. Ikke mange? Nei. Så hvor mange? 20 000. 7 000, du? 7 000. 7 000, samme? Ja. Ok, det er riktig. Det er riktig også. Det er ingen offisiell statistikk, men ifølge Store norske leksikon, det er mellom 16 000 og 24 000. Ja. Kan alle sammen snakke samisk? Nei. Ok. Hvor mange prosent av dem snakker samisk? 30%. 30? Ja. 25%. 25? 30-25. Det er riktig også. Igjen, det er ingen offisiell statistikk, men ifølge Wikipedia er det mellom 40 000 og 60 000 samer som bor i Norge, med 16 000 til 24 000. Så det er omkring 26% til 40% av dem snakker samisk. Hvor mange ulike samespråk i Norge, Sverige, Finland og Russland? 7. Du? 8. 8 er det. Hvilke er det? Nordsamisk. Nordsamisk, ok. Sørsamisk. Sørsamisk. Lulesamisk. Lulesamisk, ok. Umesamisk. Umesamisk, ok. Skoltesamisk. Skoltesamisk, hva? 5? Bare 5? Nei, jeg kommer ikke på noe mer. Du? Nei, jeg vet ikke. Pitte-samisk. Ja. Det er også enare-samisk, kjuden-samisk, kemi-samisk, te-samisk, akkole-samisk, som er klassifisert som øverste samespråk. Ja. Er alle samespråk enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet? Sikkert alle. Kanskje alle unntatt nordsamisk. Ok, og du? Nesten forsvinner. Nesten forsvunnet.
Ifølge UNESCO nordsamisk tur til og med nordsamisk regnes som truet språk. Sørsamisk, lulesamisk alvorlig truet. Umesamisk i Norge har allerede forsvunnet. Det er ingen umesamisktalende i Norge, bare i Sverige. Men det er bare 100 mennesker som snakker umesamisk i Sverige. Er du enig i at alle nasjonale minoritetsspråk i Norge burde beskyttes og fremmes? Ja. Hvorfor? For at de ikke skal forsvinne. Er du enig? Ja, jeg er enig. Okay. Fordi jeg synes at man burde ta vare på språk. Hva er det nasjonale mindretallsspråkene i Norge? Mindretallsspråk? Ja, nasjonale mindretallsspråk som er anerkjent av den norske regjeringen. Kanskje samisk? Samisk, ok. Ja, nynorsk kanskje. Nynorsk, ikke skriv. Ja, ok. Språk, så samisk, kvensk. Kjempebra til meg, kvensk, ok. Jeg tror det, jeg kan ikke mer. Du? Samisk. Samisk. Ja. Samisk, kvensk, 2. Ja, 2. Det er 4. Og det er 4? Ja, samisk, kvensk, romanisk. Vet du romani? Romani, ja. Romfolket? Ja, romfolket. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? 50 000. 50 000. Jeg siger sammen. Jeg har ingen idé. Ingen idé? Kan de gjette? Du kan gjette. 30 000. 30 000. Ja. Mindre? Mindre? Ja. Mindre enn 30 000? Mindre enn 30 000. Det finnes ingen offisiell statistikk. Okay, men ifølge Store Norske Leksikon, det er mellom 16 000 og 24 000 som snakker samisk i Norge. Hvor mange ulike samespråk finnes det? 18. Er du? 10. 10? Ja, 11. 11. Ja, 11. Ja, okay. Det er nordsamisk, lulesamisk, sørsamisk, umesamisk, pitesamisk. Mange. Ja, det er mange forskjellige. Ja. Det er også enare samisk, skåtesamisk, kjudensamisk, kemisamisk, tesamisk, akkordesamisk. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk. Okay. Kan alle samer snakke samisk? Nei. Hvor mange prosent av samene snakker samisk? 70%. 70%. 80. 80%. Så mange? Jeg vet ikke. Nei.